Iya. Iya. Oh, buksa. Ikke sitt. Se det i barnehagen til deg, ja. Men vi skal gå og plukke bjørnebær. Så skal vi i barnehagen til deg. Jo, jeg var der nå nettopp. Familien Azari er på jakt etter bjørnebær. Nei, Fransen. Familien Azari Fransen på jakt etter bjørnebær. Vi har litt bjørnebær her nå. Skal plukke enda mer etter hvert. Hvordan går vi inn? Er det der? Nei, du skal ikke gå inn. Ikke gå inn. Er det lov? Det er ikke tanten din sin. Ok, se her det. Nei, men mamma! Ja! Vi må se filmen etterpå. Ok. Her.